Hallo folkens, det er mange av dere som lurer på hvordan man installerer Pixelmon til Minecraften sin. Så i denne videoen skal jeg raskt vise dere hvordan man gjør det, så du også kan spille Pixelmon. Det er veldig, veldig enkelt og greit, så det bør ikke være så vanskelig å følge med på det. Det første du gjør er å åpne internett sånn her, og så går du på technicpack.net. Som er her. Jeg legger linken nede i beskrivelsen, så bare trykk på den. Man må ikke ha denne her for å spille Pixelmon, men det er den letteste måten, så bare følg det her. Det er sånn jeg gjør det i hvert fall. Trykk på download her oppe. Scroll ned til disse tre grønne knappene. Så velger du enten Windows, Mac eller Linux. Jeg har Windows, så jeg velger Windows. Deretter kan du lagre den en plass på PC-en din, for eksempel på skrivebordet ditt. Trykk på lagre. Jeg har den fra før, så jeg kommer ikke til å gjøre den nå. Men trykk på lagre i hvert fall. Og så kan du finne fram Technic Launcheren din. Min er her, så dobbeltklikker du på den. Da vil denne her komme opp. Så må du logge inn med Minecraft-brukeren din her. Så jeg håper du husker e-posten og passordet ditt. Og så trykker du på logg inn. Deretter vil dette komme opp. Herfra trykker du på modpacks. Og ja, her har jeg allerede eventyrpakka og Pixelmon Reforged, som dere ser her. Men dere kommer ikke til å ha de her to. Dere kommer ikke til å ha eventyrpakka eller Pixelmon Reforged. Så for å få dem dit, så går du opp hit og søker på Pixelmon. Sånn her. Pass på så du skriver det riktig. Pixelmon. Ja. Deretter finner dere Pixelmon Reforged. Og hvis dere vil ha akkurat samme som meg, så er det veldig viktig at dere velger Pixelmon Reforged og ikke noen av de andre her. Hvis dere bare har lyst på Pokémon, så bare lek dere med de her. Jeg vet ikke, men hvis dere vil ha akkurat den samme som meg, Pixelmon Reforged, finn den. Deretter trykker dere på install her nede. Det står ikke play for dere, det står install. Når du har gjort det, så bare gir du den litt grann tid, så vil den installere. Og når den er ferdig å installere, så kan dere trykke på play. Men før dere trykker på play, gå inn på launcher options her oppe, og så går du til Java settings her. Her så står det antageligvis 1 gigabyte for dere, og det er litt grann lite til å kjøre Pixelmon. Det står sikkert sånn her for dere, 1 gigabyte. Det er lurt at den har litt grann mer RAM å jobbe med, så trykk på den og velg et høyere tall. Jeg har min på 6 gigabyte for eksempel. Hvis det ikke kommer opp mer enn 1 gigabyte her, hvis du ikke kan velge høyere tall, så har du feil Java-installasjon på PC-en din. Da kan du gå ned i beskrivelsen og trykke på linken til Java 64-bit og laste ned og installere den. Når du har lastet ned og installert Java 64-bit, så kan du krysse ut Technic Launcher igjen og åpne enda en gang. Deretter gå inn på modpacks, og så launcher options her, Java settings, og da skal det gå an å endre den til et høyere memory, til at den har høyere memory, ja. Mer gigabyte, alltid best. Men ikke ta sånn sykt mye, for det er ikke noe vits, ikke sant? Du trenger ikke alt for mye RAM. Men 6 gigabyte, det er mer enn nok, i hvert fall for meg. Ok, så kan du trykke på kryss, deretter på play, så venter vi til den er ferdig å laste og sånn. Og det her kan ta ganske lang tid, det kommer an på hvor bra PC-en din er. Og når den er ferdig å laste, så vil det komme opp her, og da ser vi at vi har Forge her nede. Så kan vi gå inn på single player, lage en ny verden, kalle den for Pixelmon. Create new world. Og så vil det komme opp en blå skjerm. Det betyr at du har Pixelmon. Så kan du trykke der, så kan du velge en starter Pokémon. Jeg velger Turtwig. Ok, Turtwig. Begin your adventure, sånn. Så har dere kartet oppe i hjørnet der, hvor dere kan se alle Pokémonene, og så ser dere at det er kjempe mange Pokémon her. Her er en Snibbul, her er Snibbul, hva skjer det? En fantastisk verden full av flotte, små, søte skapninger. Ok, så sånn laster du ned Pixelmon. Jeg håper dere klarte å følge med. Og hvis ikke, så selvfølgelig bare spol tilbake, pause videoen mellom hver av stegene, ikke sant? Og så gjør dere det bare steg for steg, sakte og rolig, så skal det gå an for dere også. Nei, jeg vil ikke kjempe mot deg, Mareep. Ja, ok, sånn. Men flott, tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Jeg håper det virket for dere. Hvis ikke, så kommenter. Hvis det er noe som skjer, for eksempel, så kommenter det. Så skal jeg se om jeg kanskje klarer å hjelpe dere, men det er ikke sikkert. For det er liksom denne måten man gjør det på. Hvis det ikke virker, så er det noe feil. Hvis det kommer opp noen spesiell melding eller sånn, så kan dere kommentere det, og så kan jeg se om jeg kan hjelpe dere. Men det er ikke sikkert. Men for fleste barna dere, så tror jeg det her kommer til å virke. Så tusen takk for at du så på. Vi snakkes i neste video. Like og kommenter. Ha det bra!